Monstre. Hei, Koptus! Hei, apa! Hei, hei. Pass på den bøtta di, da! Oh, unnskyld, Poltus! Wow! Oh, rolig! Du såp jo inn eksosrøret mitt! Unnskyld, Poltus! Hva skjer da, Poltus? Jumpy ville tjene lommepenger, så Bobby sa han kunne vaske meg. Hei, apa! Når Poltus er klar, kan jeg vaske spark, eller? Ja, jeg... Han blir helt skjennende ren! Han blir den vakreste skuteren på politistasjonen. Han er den eneste skuteren på politistasjonen, og jeg har ikke glemt den gangen du lånte ham og stakk av gårde. Åh, det eneste stedet han drar med meg er til Vaskeland. Ah, der er du, apa. Har du skrevet ned notaten i saken om den savnede laksen? Ja, Bobby. Jeg mener, altså at jeg går og gjør det nå. Ja. Kimmy, hei! Hei, Kimmy! Tonje, også vel, vel, ute på oppdrag, ja, nei, eller? Ja. Dere er vel på jakt etter tyve eller noe sånt? Nei. Ønske det var meg! Åh, for en spennende jobb! Ja. Vi har jo bare spennende øyeblikk i postvennet også, selvsagt! Ja vel, ja vel. Jeg husker den gangen postvaska mi satt fast i den der svingdøra på Grandiosa Hotel! Beklager, men nå... Men jeg må videre. Og du uskikkelige bil som hefter meg sånn. Hva? Du ville vel bare skravle i vei hele dagen om du kunne. Hva var det som egentlig skjedde nå? Ikke peiling. Hallo? Hvem er det? Oh, hvem er det? Oh, jeg liker ikke dette. Snorkus, jeg trodde vasking var min jobb. Ja, jeg også. Jumpy ville tjene lommepenger, så Barney sa han kunne brø. Barney sa han kunne brø. Nei, det var meg. Jumpy er mer hardhent enn deg. Hallo, dere to. Hei, Kimmy. Jo, nå skal dere få høre. Det er noe rart nede ved Venneparken. Jeg hørte det da jeg var ute med posten. Det var noe som lagde en rar lyd. Liksom. Akkurat sånn. Gud, jeg visste ikke jeg var så god til å imitere. Hva var det for en lyd? Noe Kim hørte. Ved Venneparken. Ja, og før jeg glemmer det, jeg har noen brev til deg, Barney. Campy, hvor skal du hen? Utenfor parken, sa hun. Det var sikkert bare innbildning. Eller bare fant det på. Det er ingenting. Hva var det? Kanskje det er en dinosaur? Eller en ting?
store tenner som dette. Og den kommer sikkert til å ødelegge byen. Rive ned bygninger og trampe på biler og sånn. Og ingen vil være trygge. Har du faktisk sett dette monster, Jumpy? Ja! Det er som en... Nei, jeg har vel ikke akkurat sett det. Jeg hørte det tydelig. Så grusomt og illevarslende. Nei. Slapp av, Jumpy. Jeg tror kanskje fantasien din har hoppet av gårde med deg. Nei, det er helt sant. De lydene. Jeg hørte dem. Kryss balsen. Vel, det er vel best at vi tar en liten titt. Apa, dra til venneparken og se deg rundt, ok? Jeg er på vei. La oss dra, Spark. Å, herlig. Hva som har skjedd med Spark? Jumpy vasket han. Akkurat som jeg tenkte. Ingenting å se her. Jumpy hadde rett. Sentralen, kom inn. Jumpy hadde rett. Det er noe som skjer her. Send forsterkninger. Apa? Det var ikke noe Jumpy fant på. Det er virkelig noe skummelt her. Hvor? Ja, jeg har ikke akkurat sett det, men... Timba? Nei, apa. Timba er en... Timba er her et eller annet sted. Der! Timba! Hvordan kom du deg ned dit, da? Tom, Elfie, Snorkus, vi har en utrykning. Timba sitter fast i et avløpsrør nær venneparken. Hold ut der, Timba. Vi skal snart få deg ut. Men hvordan? Jim! Vi må få tak i Jim og grave opp veien. Kjempegod idé, Elfie. Sånn ja, Timba. Stå helt i ro. Vær forsiktig. Ja da, jeg prøver. Sånn. Jeg burde klare å få tak i ham nå. Ok, Snorkus. Sånn ja, Tom. Fint og forsiktig. Ser du noe, Tom? Jeg har han. Dra meg opp, Snorkus. Timba! Så godt å se deg igjen. Hei, bra jobba, Tom. Og du også, Snorkus. Svær, liksom. Og skjellete og farlig. Har aldri sett noe lignende. Men nå må Apa og Poltus og Tonje ordne opp der borte. De må sikkert bedøve det. Få det opp i et nett. Og så vil Koptus fly det langt, langt vekk. Sånn at de ikke kan gjøre noe. Oi! Hei, Poltus! Fanget dere monsteret? Ja, det gjorde vi. Her har du monster, Jumpy. Hva? Hæ? Hvor? Rett framfor deg. Ok, har ikke tid til å snakke med dere nå. Jeg må vaske ambulansen. Ambus på sporet. Ambus, er du ok? Ja, hvorfor spør du? Det er jo ganske så humpet her. Er det? Unnskyld, jeg føler meg helt fin. Ha det, mamma! Se deg senere! Forsiktig nå på overgangen. Og ha en fin, fin tur, alle tre. Takk! Ha det! Ha det! Ha det, mamma! Ha det! Hva er galt med Ambus? Hei! Hvor skal dere hen? Vi skal på offroad-sykling! Oppe på fjellet, over jernbaneovergangen. Så gøy! Det er flott der oppe. Hvorfor kjører du rundt sånn, Ambus? Sånn hva? Vel sånn, du stopper og starter. Og det er ingenting. Jeg tror Ambus sitt batteri må lades.
Nei, batteriet mitt er helt flott. La oss gjøre ferdig skiftet, så sjekker vi motoren etterpå. Ok. Ha det! Hei, Apa. Du virker fornøyd med deg selv i dag. Hei, alle sammen. Ja, det stemmer. Ha! Så skal du si hvorfor? Trodde du aldri skulle spørre? Hør, jeg mister jo alltid Koptus sin nøkkel. Alle vet jo det, Apa. Jo, saken er, det kommer aldri til å skje igjen. Wow, det er vel usannsynlig, eller? Niks, se, ta-da! Jeg har den rundt halsen nå, så nå kan jeg aldri miste den igjen. Det er en flott idé, Apa. Ja, nå kan vel ingenting gå galt. Bommen er oppe. Vi kan gå over. Vi bør gå av og sjekke uansett. Alt klart. Bobby til Tina. Bobby til Tina. Hører deg, Bobby. Vær så god. En jobb til deg. En bonde har skadet foten. Du må se på det. Ok. Hvor er han? Vennegården. Ganske langt fra Vennebyen. Den eneste måten å komme dit er ved å ta veien som krysser jernbanen. Åja, jeg ser den. Vi er der så fort vi kan. Nei! Kjempe! Jeg vinner løpet! Vel, vinnere krasjer jo stadig. Det er fordi de tar sjanser og prøver ting. De er veldig modige. Selvsagt. Går det bra? Ja! Hva er det? Det er Togus! ja! Vi krysser sporet snart. Unnskyld. Et øyeblikk. Hva er det, Ambus? Jeg har stoppet. Ja, det kan jeg se. Midt på jernbaneovergangen. Kommer du deg videre? Jeg tror ikke det. Unnskyld, Tina. Men jeg tror noe er ødelagt. Åh, Ambus. Tina til Bobby. Tina til Bobby. Hører deg, Tina. Vi trenger hjelp her. Ambus står fast midt på jernbanesporet. Kan Poltus komme og dra henne av? Etterpå kan han ta Ted bort til gården. Ingen problem, Tina. Poltus er på vei. Hva er det? Jeg tror Ambus har brutt sammen. Åh, nei! Midt oppe på jernbaneovergangen! Tina sa at det var noe galt med henne. Togus kommer tilbake. Tenk hvis han krasjer inn i Ambus. Han kan ikke. Kom igjen, vi må stoppe ham. Vent på meg! Åh, skal si vi er glade for å se dere. Bare hyggelig. Ok, vink når du er klar. Å nei! Tauet røk! Jeg beklager, Tina. Alt dette er min feil. Jeg skulle latt deg sjekke meg da du sa det. Hva med Apa og Koptus? God idé, Ted. De kan fly deg til gården mens vi finner ut av det med Ambus. Tina til Bobby. Tina til Bobby. Bobby her. Hva er det? Bobby, vi klarer ikke å få Ambus av sporet, og hun blokkerer det. Kan du sende Apa og Koptus for å fly Ted til gården? Klart det. Stol på meg. Ok, Bobby. Jeg er på vei. Nei, det høres mer ut som en sau enn en sirene. Apa og Koptus kommer snart, og Snorkus kan dra Ambus av, så jeg sender han også. Takk, Bobby. Jeg skal stå på jernbanesporet og vinke til ham. Nei, det er farlig, Jumping. Man må aldri stå på togskinnene. Men det er riktig at man må vinke. Men hvis vi vinker herfra, så tror han jo bare at vi vinker hallo. Ja vel, så det vi trenger er store flagg. Noe som sier fare. Hvorfor vil flaggene fra? Åh, se der. Så var det bare nøkkelen til Koptus og av gårde med oss.
Nei, den er ikke der. Åh, hvor er den? Tenk, apa, tenk! Tina til apa, Tina til apa. Hvordan går det, apa? Dårlig, du vet nøkkelen. Den er borte. Men apa, det er ikke... Den er ikke på sin vanlige krok. Apa. Den skulle henge der. Apa, hør etter. Hva er det? Nøkkelen henger rundt halsen, ikke sant? Halsen? Åh, ja, det gjorde den. Unnskyld. Å ha den rundt halsen er en flott måte å ikke miste nøkkelen på. Det synes jeg også. Takk og lov. Apa kommer snart. Og Snorkus er på vei. Alt kommer til å ordne seg. Togus! Han kommer ned dalen! Få meg vekk herfra! Hjelp! Nå! Stopp! Togus! Stopp! Kan jeg åpne øynene nå? Oh. Hurra! Hurra! Takk og pris for det! Ned med oss, Koptus! Fort! Vi må til gården! Ok! Takk, apa! Klarte du? Ja! Tusen takk, Snorkus. Fortell meg, Tina, hvordan klarte Togus å stoppe i tide? Var det dere? Advarte dere Togus? Ja, vi så deg der oppefra og syklet ned og vinket til ham. Vel, tusen takk, alle sammen. Tett til Tina. Den skadde har det bra. Vi har gitt ham førstehjelp, og vi tar ham til sykehuset for grunnere sjekk. Takk, Ted. Takk, alle sammen. Det var et fantastisk samarbeid. SOS Båthus. Hei, se! Hei, Ambus! Hei, Ambus! Hei! Og hvor skal nå dere hen? Faktisk var vi på vei for å finne Ted. Meg? Husker du? Du skulle ta oss med på rekefiske. Å ja, nå husker jeg. Men vi må vente til vinden blåser i rett retning. Se, når værhanen på rådhuset peker mot sør og det blåser en fin sørlig bris, da drar vi på rekefiske. Ulykke, kjør i retning. Vi må rykke ut, Ted. Følg med på værhanen. Det skal vi. Ha det. Den rører seg jo ikke engang. Hallo. Hva er det dere to stirrer på? Vi prøver å finne ut hvilken vei vinden blåser, Jumpy. Åh, det! Det er easy peasy! Vinden virvler den spisse tingen frem og tilbake og frem og... Og når den lille dingsen peker den veien sør, og når den andre peker den veien, så er det en annen vei. Er du sikker, Jumpy? Åh, ja! Jeg blander aldri sammen sånne veier med de andre veiene. Se! Dingsen peker den veien! Bra! Vi kan dra og fiske! Blir du med, Jumpy? Nei takk! Jeg liker ikke å bli våt på beina! Hei, Koptus! Har du sett Ted? Nei, venter dere på han? Han skal ta oss med på rekefiske. Jaså? Det blåser ganske kraftig. Ikke det beste vær å fiske i. Kom igjen, Mia! Vent litt! Vi drar ikke noe sted i dette været! Men kan vi ikke bare dra og se etter Ted? Vær så snill, Båthus! Vi behøver ikke dra langt. Bare en liten kosetur langs kysten. All right! Vi drar og ser etter Ted. Men vi skal ikke, jeg gjentar ikke, på noen fisketur. Musikk
det stormer ute på sjøen, Elfi. Ja, stakkars deg som er der ute i ditt av været. SOS-flagget. Hun trenger hjelp. Snakkes! Snakkes! Hører du meg? Hører deg klart og tydelig, Ralf. Båtus er på havet. Hun har hevet SOS-flagget. Hun er i vanskeligheter, Snorkus. Ja. Og en ting til. Morten og Mia er ombord. Ja. Ser du de, Barney? Ser ut som en strever. Morten og Mia ser heller ikke ut til å ha det bra. Noen er i vanskeligheter, Tina. Båt skulle aldri ha dratt ut i dette ruskeværet. Det er Båtus med tvillingen ombord. Jeg bør vel ringe foreldrene deres. Be dem møte oss ved enden av kaia med en gang. Har dere fått kontakt, Barney? Nei, ikke ennå dessverre. Du bør komme bort hit, Barney. Det er et morsesignal fra Båtus. Hei, Barney. Det er Bobby. Båtus kan være i ferd med å synke. Tvillingen er ombord. Vi trenger Koptus for en redningsaksjon. Repeterer. Trenger Koptus. Overlatt det til meg, Barney. Ikke vær redd, Bobby. Jeg skal få Koptus i luften på 0,niks. Tid for en redningsaksjon, Spark. Alt jeg trenger er Koptus sin helikopternøkkel. Jeg finner den ikke, Spark. Dårlig nytt, Bobby! Jeg kan ikke tro det! Apa har mistet helikopternøkkelen igjen! Men uten Koptus må vi jo finne ut en ny plan. Men kan vi ikke taue Båtus inn til havnen? Hvordan får vi ut et tau til dem i så grov sjø? Vi kunne bruke gripekroken. Hvis vi snurret tauet rundt hjulet vi bruker etter brandslangen, kunne vi klart å taue Båtus inn. Men en sånn stor krok vil synke i løpet av sekunder, Elfi. Men det må være en måte vi kan redde dem. Vi kan feste gripekroken til en av de plastiktønnene og flyte den ut til Båtus. Ja, la oss prøve. Radioen! Den virker igjen! Anroper Båtus! Båtus, kom inn. Følg nøye etter. Vi har en plan. Se etter en plastiktønne. Har vi flaks? Er den på vei? Rett mot dere. Se, Båtus! Tønnen! Prøv å få tag i den, Morten! Er den? Vi fikk tak i tønnen, Tønn. Inni tønnen er det en stor metallkrok, Mia. Fest den til Båtus, så gjør vi resten. Det er greit, Ted. Ted sa vi skulle feste kroken til Båtus. Du må feste den i dekket. Båtus har fått tak i tauet. Bra. Stram tauet så godt du klarer, Tom. Ted sa de skulle prøve å stabilisere deg med tauet, Båtus. Ja vel. Planen virker visst, Mia. Det går ikke rundt i ring lenger. Bra! Det virker som om det verste er over for denne gang. På tide å dra hjem! Hal inn tauet, Snorkus! Vi kommer hjem! Tusen takk!
Jeg ville aldri klart å komme hjem uten dere. Hei, se! Unnskyld. Jeg fant nøklene til slutt. Bedre sent enn aldri, apa. Hvorfor dro dere til sjøs når det blåste så kraftig? Vi skulle fiske reker. Dere kunne ha druknet. Unnskyld, mamma. Unnskyld, pappa. Unnskyld, alle sammen. Hør her. Bare slik at vi ikke misforstår hverandre igjen. Fortell meg nøyaktig hvilken retning værhanen pekte i da dere bestemte dere for å dra. Den pekte mot sør. Det var det Jumpy sa. Jumpy! Var det noen som ropte på meg? Jumpy, hvilken vei er sør på værhanen? Når den lille spisse dingsen peker den veien. Når du sier den lille spisse dingsen, Jumpy, mener du fremme eller bak på hanen? Jeg vet ikke. Noen ganger er det den veien, noen ganger sidelengs og bortover. Har du noe å si? Ja. Unnskyld. Jeg ville jo bare hjelpe. Så om pilen peker den veien, det er sør. Om pilen peker andre vei, det er nord. Så vi dro ut på sjøen når vinden blåste og kom fra nord. Og det er derfor båthus ble blåst rundt i ring hele tiden. Den veien, den andre veien, sideveien. Det er jo det vanskeligste stedet i hele verden. Vi vet det nå, Jumpy. Men det gjorde vi ikke før i dag. Hva?